Hva skjer I Norge? Det som da, I dag tydeligvis det har vært en eller annen sånn parade og sånn, og jeg har vært på karneval, og folk har vært sånn fargerik og sånn. Så jeg ville spørre hva som skjer, og hva de har gjort I dag. Bli med, bror! Vi ser det. Men bror, hør da. Hva det som har skjedd I dag? Hvorfor det karneval I byen? Det parade, pride. Pride? Pride, ja. Pride-parade. Pride? Pride, ja. Parade. Pride-parade. Pride. For homofile og transseksuelle og alt sammen. Bifile og alt. Ja. Hva mener du? Transseksuelle og bifile og homofile? Gay Pride. Gay Pride, Oslo Pride, mange herlige fargerike mennesker fra alle mulige deler av landet har samlet seg for å gå I tog fordi vi skal rett og slett vise mangfoldet som finnes og at vi der og at vi har det bra og at vi stolte av oss selv. Voilà, bror. Ja. Du høres ut som en rapper når du snakker. Hva skjer da, brorsa? Det tror jeg ikke Du rapperen, du ikke sant? Nei, jeg kan nok prate, men jeg kan ikke synge. Fordi vi skal rett og slett vise mangfoldet som finnes og at vi der og at vi har det bra og at vi stolte av oss selv. Du, for I 1968 så var det... Ja. Da startet... Da var det en hendelse I New York som gjorde at politiet prøvde å storme en bar. Og for første gang så klarte alle homofile og lesbiske og transpersoner som var inne på den baren, og I stedet for å bli bura inne, så sa de faen heller, dette gidder ikke finne oss I. Så dro de tilbake igjen og tok politiet. Tre dager gikk kampene på Stonewall bar. Og tok de politiet liksom? De gikk løs på dem med håndvesker og høyhjæla sko og dro til de alltid kunne. Og på grunn av den dagen så markerte man et år etterpå første Pride noen gang. Og det var I New York. Så det ikke bare det som markering. Vi tør å si, vi skal ha like rettigheter I valget. Du homofil? Ja. Ikke sant? Og når var det du fant ut at du var det egentlig? Har nok visst I veldig mange år, men jeg kom ut da jeg var 25. Når du var 25 da? Ja. Olle, jeg blir 25 om tre måneder jo. Ja. Shit, så plutselig det kan bare skje. Så, det kan bare skje, men du aner nok det fra før også. Så du hadde det sånn fra du var ung, du bare, Olle, han gutten der var skikkelig tært, jo kanskje jeg skal si. Ja, litt sånn. Man visste at man var noen menn som var mer spennende enn damer. Det kan være noen som hverken tenker på seg selv som mann eller kvinne, men som noe annet, et tredje kjønn. Hæ? Eller ikke kjønn I det hele tatt, på en måte. Åja, så hva det for noe liksom? Gutt eller jenta, det sammen. Du har vært forelsket I en annen. Ja, jeg har vært lenge siden med jentene. Men hvordan var det I Russland å være sammen med en annen gutt? Slovenia. Og Clarion loves you, and you, and you, and you. Men bror, fra Slovakia, hør på hva jeg prøver Slovenia. Å si til deg. Ikke sant? Slovenia, Slovakia og Russland sammen med en annen gutt. Slovenia. Østeuropa, jeg vet, jeg har fulgt med på geografi og sjaft. Slovenia litt homofobisk land. Du, det viktigste at man må jo bare finne ut hva man og det å leve som noe man ikke det ene livet man har, det tror jeg man taper på I lengden. Så man må leve som det man Helt riktig. Herlig, bror. Veldig bra. Hyggelig å hilse på deg. I like måte. Veldig kult dere dekker det. Ja, selvfølgelig. Bra. Hvis ikke jeg gjør det, hvem gjør det? Nemlig. Ikke sant? Noen må gjøre det. Noen må gjøre det. Ok, bror. Ha gode dager. Herlig. Strålende. Hyggelig, sjef. Veldig, veldig bra. Hyggelig. Kult, jeg lager... Skal jeg klikke meg inn og kanskje jeg finnes der? Det må du gjøre. Armansjå, hyggelig. God dager. Hør Norge, det som da, startet skikkelig rart. Jeg trodde det var karneval og sånn, og plutselig det var gay pride, jo. Hæ? Og egentlig, jeg har ikke noe imot mennesker som homofile, men I dag, nå skjønner jeg. Mennesker, ikke sant, mennesker. La mennesker være det de vil være. Så til neste gang, peace.